Game. Nå skal vi se hvordan det går denne gang. Om det blir lyd. Er det visst lyd? Hørte dere lyd? Ja, det var bare musikken som ble vekket. Nå skal vi se. Ja, det er griser og ting her. De lager lyd. Vel, da er lyden i orden. Da må vi finne på et eller annet som vi skal gjøre. Da skal vi ikke ha med oss en masse med gulrøtter. Så det skal vi legge tilbake igjen. Og hvis denne episoden blir litt grann ukonsentrert, så er det fordi at jeg har hatt et trøbbel med det. Det er lyd. Det var veldig lyd. Så er det fordi at jeg har hatt noe trøbbel med at plutselig så begynner bildet å hakke. Og så begynner lyden å si, sånn er det. Jeg synes jeg hørte rar lyd her. Vel, det går nok bra. Nå skal vi se. Nå skal vi sannelig se. Jeg har med noen kart her. Nei, vi har gått fra karten bort i der, og vi skal dra opp på fjellet. Vi skal finne på noe å gjøre oppe på fjellet. For der er det også interessante ting, vil jeg tro. Men jeg må finne igjen karten, og den må da være her et sted. Men hvor er trappa henne til den? Er karten her borte, kanskje? Der borte var karten. Og det har jeg også lurt på om jeg skal forsøke å plante et jungeltre til. Men det er så vanskelig å få saplings av disse jungeltrærne. Oh, holy! Det ble mye lyd på øyre, det. Ok. Nå tenkte jeg skulle prøve å kontrollere lyden ved å så bedre ved å sette på høretelefoner. Det ble alldeles grusomt nevst. Det skal jeg aldri gjøre mer. Kom igjen. Here we go, og det blir natt på fjellet. Vi kommer opp. De kommer opp på fjellet da lyset forsvant, og det blir kveld og natt. Men før alle de grønne monstrene og et par hvite kom ut, så rakk de å sette fra seg senga på en liten flat fjellhylle for å sove vekk alle vonde krefter. Og det er det menneskene gjør. De sover vekk alle vonde krefter. Og hva kan vi utrette her egentlig? Oi, det var det en av de vonde kreftene. Han hadde gjemt seg bak et tre. Vi må skyte på han. Kom igjen. Come on, kid. You're so dead. Vi traff han i beina, ja. Han står helt stille sånn at til og med jeg skal treffe han. Det var ikke verst. Det fikk meg den ene pilen tilbake igjen som jeg skjøt for han. Føttene hans var en slags sånn advarselspil. Her er der plener. Her er der det ene og det andre. Og jeg har vært nede og kikket i den ravinen der nede. Og det var der ikke noe spesielt interessant. Der har vi vært mye, for å si det sånn. Inne i huset var vi også ferdige. Det er helt sant. Her er det høyt under taket, akkurat som til bondehuset. Ja, nå må jeg ikke ha fremme den der. Buen. Jeg hadde jo egentlig tenkt at jeg skulle gjøre noe fint med omgivelsene her. Men det tror jeg ikke det blir noe av. Spørsmålet er, hvor kan vi bygge nå? Og hva kan vi bygge nå? Nå har vi nått et slags nullpunkt. Hvor
det huset ligger faktisk ganske fint. Det skulle vært en kjeller der. Jeg hadde tenkt å grave kjeller. Men jeg tror ikke at jeg skal grave kjeller riktig ennå. Nå har det gått 7 minutter, og det vil si at hvis dette opptaket hadde tenkt å krasje, så skulle det ha gjort det til nå. Men nå skal jeg fortsette det i håp og tro. Og kjærlighet til Minecraft skal jeg fortsette det nå. Men det vi skal gjøre, vi skal ta en tur ned her igjen for å se om vi kan finne noen interessante ting. For det, i inventoryen akkurat nå for øyeblikket, så har jeg vel faktisk med meg Fortune 3-hacker. Og den har jeg med fordi jeg hadde tenkt at jeg skulle klare å finne en diamant igjen. Det er så lenge siden vi har funnet noen diamanter at det er nesten litt pinlig, og de skal vi ha vekk sånn. Resten av denne episoden tror jeg rett og slett at vi skal mine og håpe, og så skal vi tenke på alle de. Se. Hør. No, nobody here. Den veien der har jeg vært og hogd for et eller annet. Og her var det mørkt. Her kan vi hogge litt. Her er det i det minste kull. Men vi har ikke med oss Fortune 2. Vi bare slår kullet med det vi har med. Da blir ikke det gjort noe mer ut av enn det. Men Fortune 3-hacker er så sjelden at den gidder vi ikke å ødelegge til å hogge kullet med. Vi har ikke veldig mangel på kull. Ellers måtte jeg ha lagt en ny Fortune 2-hacker for å spare Fortune 3-hacker. Men denne er ganske bra, den altså. Det er helt andre lyder når jeg har på sånn headset på øyre. Jeg har jo ikke det på mikrofonen selvfølgelig, for mikrofonen er jo sånn der Samson-mikrofonen, kan vi se. Vel, der kommer frem til en plass vi allerede har vært. Nei, der ødler. Ikke bra. Aldeles ikke bra. Sånn. Her må vi reparere i stås faktisk. Sånn, vel. Det var feil vei. Det var egentlig helt feil vei å gå. Om det aldri så mye var kull der. Så vi skal prøve å se innover her i stedet. Og så må jeg tenke ut noe genialt som vi skal gjøre siden. For dette området her er blitt ganske digert. Og egentlig så fortjener det at vi nå finner på noe helt genialt å gjøre. Nå har vi bybane, vi har tog helt ned til fjorden. Vi har en ridevei som går langt innover i Hutiheiti, bokstavlig talt Hutiheiti. Der var det mer kull, og det er ikke verst å ha. Vi tar med oss kull med. Vi er ikke stornøyde, og av og til så ligger det interessante ting bak kull. Og nå var det veldig lite jern her. Dette var den jernfrie dagen. Jernmangel var det på denne dagen her. Sånn. Ok. Fakkel. Vi prøver igjen. Fikk vi med oss dette? Ja. Nå skal vi se. Her må vi ha en fakkel også. Men hva grunnen er til at det er så lenge siden vi fant diamanter, det synes jeg. Det finner jeg ikke helt ut av. Altså, jeg tror ikke vi har funnet diamanter i det hele tatt etter at vi har begynt å bygge masse med hus her. Det er akkurat som om det vi har brukt opp et slags. Vi har vært for lenge på et sted til at det går an å finne diamanter mer. Men vi har jo ikke gravd overalt.
Og diamantene skal være helt tilfeldig plasserte rundt omkring nede I jorda på 12. Og dette da virkelig nede på 12, for det jo en masse med redstone. Som også langt nede her, så her for eksempel. Men ikke for langt nede heller, nei, det går ikke an. Vi setter opp en fakkel. Ja, nå har vi full inventory, så får vi ikke med de, men det gjør ingenting. Vi trenger den ikke heller, jo, det gjør vi egentlig, så. Ja, nå har vi kommet opp I 44 leveler her. Bare på at vi har klart å grave. Ja, her tror jeg det må være fisk. Her går det sent. Nei. Det ble litt sånn silverfish-fart her. Det var vel bare fordi at redstone Ja vel. Ting begynner å dette ned for meg, ja. Aha. Hva gjør de det for? Jeg satte vel antagelig feil da. Nei, der silverfisk. Inni der. Se, nå hogger han av seg selv. Den glitcher. Det var alldeles ikke silverfisk. Se, han glitcher. Noe krasat. Aha, vel, da tror jeg vi skal si som så, at vi skal gå opp av dette stedet, og så skal jeg sette meg til I stedet og lure på hva I himmels navn og rike den har begynt å glitche for. Kan vi se. Opp her det vel nå da. Og så opp alle trappene, og så skal vi legge noen ting oppi. Så skal vi legge noe opp I denne karten som nå har kommet opp der. Den skal ligge og være noe som vi sender ting hjemme. Og så skal vi ta en pause og skal jeg sjekke opptaket da. Det jo det som litt spennende nå. Har det hele tatt et opptak? For hvis det nå tuller så må jeg kjøpe meg en ny... Hvordan det med natten? Den der øyeblikk. Da må jeg kjøpe meg en ny screen recorder, en fraps eller hva det heter for noe, som tar alt for svære filer og alt for tunge I bruk. Selv om jeg egentlig skulle ha en ganske bra maskin. Nå skal vi se. Her. Unload. Den unloader vi, og den unloader vi, og den og den. Og den, hvor når de kom fra, jo, det var fra når vi holdt på med, kornet. Det var det. Så skal vi sove, og så skal vi si takk for denne gang, og dette blir veldig spennende. You can only sleep at night, but night will soon be here. Det for eksempel natten. Ok, ha det bra alle sammen. Hei da.